It's all okay. yours. Nei, jeg snakker nå. Living quarters. Hvorfor det? Er vi under kontroll? Ja. Ok. Vi hadde en plan. Ok. Hvis vi alle tar taket, take the big roof. Og vi greier å secure det. Ja. Litt noe loot her. Hvor er det de her? Ja, kom her, kom her! Tok igjen! Kompisen er ikke på samme plan som oss. Skal du hjelp? Jeg ble skutt. Åh, jeg ble snipet. Hvorfra? Jeg ble reviver. Jeg vet ikke snipe. Fra... Åh, ja! Jeg ble tatt av de samme folka. Taket tre. Nei! Jeg er Danon. Han er der. Hvor er han? Inne der. Jeg er inne. Er det andre der? Jeg tar den, tror jeg. Ja, andre. Ja. Jeg har fightet opp noen tak nå. Tror vi rakk til tid, ja. Jeg går og tar en bounty. Ja, vi må flytte på oss, det her. Der er en du. Han ble fikk jeg assist på. Jeg sa han drev på fort også. Åh, for meg! Der! Åh, ja... Liping. Han kommer... Han pusher meg ikke, men... Jo, han pusher meg! Se over meg! Jeg ser, jeg er ikke på taket nå. Jeg tror jeg kan. Han skulle... Åh, så han av det. Så tappte jeg. Jeg har drept den. Takk det? Det blir bra. Da lander jeg på luten mitt. En bak meg. Hvor er det Steffi? Det er en her. Make for target location. Yeah, where? Det var, ja, det var siste. Hva? Han ble sinne! Han ble sinne? Ja, det er ordentlig rage! Åh, shit, altså. Det var bra push oss, for da har vi fått tak her. Åh, enemy soldier. Jeg tror han drepte seg selv. Ja, han drepte seg. Åh, ja, på siden her. Hva faen er choket jeg? Nei, nei! Oi, jeg er low. Han er rett faen her. Ja, jeg kommer opp to sekker. Make for target location. Oh yeah! Det klusteret flyttet seg skikkelig, da. Kan du få meg opp? Oi, oh, der! Stopp! Lapping. Og så måtte han ikke få finish oss. Takk, kom. Oi, shit. Ja, han sa han vil at vi skal kjøpe han inn, vet du. Jeg må ha... Ta han opp til noen plates. Ja, jeg tok satchen hans. Kom, vent da. Jeg fikk noen plates nå.
Hvor jeg skyter fra. Swamp issue, ja, ok. Han her hadde skikkelig rem av våpen. Åh, jeg blir snappet på. Eller er det deg? Nei. Ja. Jo. Der. Hvorfor droppet hun ned? Nei, det var ikke meningen. Jeg tror å hoppe ned til venstre er jo best. Fann, jeg har nesten ikke plates igjen, skjønner du? Jeg har 5 plates, du kan få meg. Vent da, jeg har... Nå er jeg 2 måneder. Åh, hei! Jeg droppet helt ned. Ja, jeg droppet helt ned. Har du ikke plates? Åh. Ja, ja, det er... Åh, det her er mitt gamle shit. Det var bare 1 plate. Jeg har 2. Du kan få. Jeg cracka en der. Cracka Rolls da. Han er low. Ja, vi er det eneste dobbelt laget. Eller, en som er flere. Den. Har du blitt med? Ja, nei. Nei, jeg kjøpte den, De er foran oss. Åh, ja, jeg ser den. Det er han. Bra. Åh, jeg ble skutt på bakfra. Hvor? Inni der, kanskje? Ja, han er ut. Ei! Ei, Asnal, den gjør susen, altså. Den gjør susen. Det var bra spilt, da. Fuck, hva? Åh, nei, men... Tenk hvor mye mer vi hadde dominert hvis jeg ikke hadde... Falten hadde dødt. Tenk det. Andreas gjør det. Neida. Det er morsomt. Han vil spille en gang til. Ja, ja. The boogie. All night long. Somebody drive. Okay, yeah, okay. Just wait. Ah, fuck. Oh. Yeah, no, it's on the wheel. It's on the wheel. Oh, shit. Look at that. I don't see it, but I guess it's there. Hey, look at that. Fy faen, hva greier det. Nah, he's hacking, man. You're a little hacking little bitch. Fy faen, little bitch. Du kan hacke. Where the fuck it? Hacke han? Nei, jeg tror ikke han hacke han. Hvor er det nå? Ja, de skjøter på meg herfra. Lapping. To stykker. Han er rett til deg. Sveinen. Slutt begge to. Fy faen, det er Thomas. Fyke skaven. Fyke skaven? Ja. Oi. Åh, så du? Nei, ja. Ja, ja, ja! Det var, ja, det var siste. Nice one! Oi, hva kan jeg si da? Var det en liten 10-åring, eller?